Vi skal lage en mus. Den må være grå. Ja, Er det, men noen kommer sikkert til å lage datamus, men... Wow! Hva er det du... Hæ? Driver du og bygger noe? Ja. Hva som det? Ser det der, dere også? Hva er det? Legger det for deg, eller? Ja, du står bare og... Ja, den dere hører i bakgrunnen, det er broren min. Ja, bare bygg litt rann, så skal jeg se om jeg får reload, da. Så hvordan blir det her? Blir det sånn, da? Vi kan ikke ha noe lag. Nei, kanskje jeg skal skru av texture packen? Ja. Da skal vi se om vi greier å få skrudd av den. Nei, det ble litt sånn. Du kan jo masse, faen. Du lager fortsatt, da. Ganske bra. Men, ja, jeg får bare bygge med. Hva er det der? Er det hodet? Ja. Ok. Ser du ikke det? Ja, da får jeg... Jeg må liksom være på bakken, da. Da får jeg sette på noe... Jeg er ikke så god på det her, men det får heller bare være. Nei, jeg er ikke så god. Jeg prøvde bare på en liggende mus, egentlig, ja. Ja, jeg er ikke så god på det her. Men... Nei, men det får heller bare være. Vi kan si med en gang at vi kommer ikke til å vinne. Hvis vi har flaks, da, så. Hvordan er det man setter på sånne klosser? Klosser? Ja, sånne øyne og sånn. Ja, da må du gå på... siden jeg... Det er bare jeg som kan fikse det. Åja, det er bare du siden du har... Party. Ja. Okay. Så skal vi svarte eller hvite øyne? Hvite. Hva skal dere bygge? House? Hus? Mouse. Mouse. Skal jeg ha den der da, eller? Og så må vi ha... Sånn, det var... Ble. Ble. Hvorfor bygger ikke vi sånn mus, sånn liksom? Datamus? Ja. Vet ikke. Hva er det der for noe? Det er kroppen. Ut der. Ok, det ligner ikke. Jeg synes heller vi burde ha et sånt her. Kan vi ikke bare lage en datamus da? Nei, nei, nei. Det går ikke. Hvorfor ikke? Noe sånn som det her, hadde blitt litt kult. Eller litt bedre da. Som en mus. Ja, vi kan godt lage en datamus, men nå har vi liksom brukt litt ekstra tid. Ja, jeg kan bare ødelegge den her. Da hjelper jeg da. Eller da bare lager jeg, og begynner jeg å lage en mus her da. Ja. Ok, Ok, da vet jeg litt hvordan den er. Vi må ha hvit mus. Hvit. Skulle tenke på. Hvit. Åh, det der ser så sinnssykt rart ut. Sånn. Sånn. Det må liksom være rund, da. Ja, rune, da. Sånn da, vi kan gjøre sånn. Hva er det der for noe? Det. Sorry da. Vi har 1,5 minutt igjen. Lykke til. Får liksom ikke gjort noe siden jeg ikke ser det da.
Det ser bare dumt ut. Sånn tar vi, ja. Det ser... hva er det her? Jørgen, hva er det her? Hva er det du driver med da? Vet ikke jeg vel! Hva er det her? Jeg får lage ledning her da. Det tenkte jeg at jeg lager nå. Nei, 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 hva er det da for noe? Og så må de ha den der knappen, vet du. Med her. Hva er den svarte der? Det er knappene! Da må du i hvert fall gjøre sånn, da. Ja, ok. Ja. Sånn. Sånn. Sånn, og så må jeg ha sånn der... Skal vi prøve å lage en PC da, eller? Ok. Ja, den. Jeg vet ikke helt hva vi driver med, men vi kommer sikkert på siste plass. Skal bare... Jeg prøvde å lage et skilt, men... Hva? Åh, du ble akkurat ferdig. Rett. Hva er det her? Hva er det der? Ja, det ble litt bra da. Ja. Hva skal vi gi på den? Good? Jeg er good. Ok. Hæ? Jeg spawnet inn i et hus. Rå, hva er det her for noe? Er det noe utenfor? Er det noe utenfor huset? Nei, det her var poop. Ja. Pup. Nei, jeg rakk ikke mot det. Det her er vår huset! Rare greie. Ja. Neste... Oi, det er Mickey Mouse, ja. Ja, den var epic. Good. Epic. Good, good. Mus i hullet. Ja, den var ganske bra. Ja, den var det. Good. Good. Høyda. Det her skjønte jeg ikke. Ja. Det er PC-mus her. Ja, den var ok. Ja. Og det prøvde i hvert fall. Men hva er det her? Den boksen ved siden av, tenkte jeg på. Ja. Wow! Det var litt poop. Ja, den var good. Nei, poop. Var det en poop? Ja. Så du? Det var, det var musansikt, jo. Nei, så... Synes du det er musansikt? Det der var pup. Det var pup. Skal vi se. Ja, den var bra, da. Det der, ja. Den var jo epik. Ja. Den der kommer til å vinne garantert. Ja. Hva er det folk driver med her, da? Ja, pup. Jeg rakk ikke. Ok, det var også pup fordi de ikke rakk. Jeg vet ikke helt hva det er, men... Det var mange som trodde det var hus. Så det er chatten? Ja. Ok. Ja, ok. Ja, den vant sjetteplass. Sjetteplass for Vårhus! Det var overraskende. Ja, det var sinnssykt overraskende. GG da. Ja. Men... Nå kommer vi straks tilbake til en ny episode. Eller ny... Nei, ikke episode, men ny runde. Så ses vi straks. Hallo! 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 Hei, og velkommen til Build Battle. Ja, men... Ja, velkommen tilbake. Ja, velkommen tilbake. Ja. Ja. Da er vi. Ja. Hype train. Ok. Skal vi lage et tog da? Ja, det er et hurtigtog, tror jeg. Ok, da skal jeg prøve å fikse rail. Ja, jeg tar rail, så. Ok. Så... Men du, ja. Vi bare lager den over sånn, ikke sant? Ja.
Da begynner jeg der. Var det en iron block der? Åja. Jeg skjønner. Men hvordan skal jeg få begynne å lage toget da? Nei, du kan bare lage det oppå. På en måte, hvis du skjønner hva jeg mener. Det er black hole nå. Der ja. Så må jeg ha litt iron. Iron, skal vi se. Iron block. Tar vi der. Sånn. Det her skjønner jeg ikke helt hva jeg er. Åja, nå ser jeg det. Ok, da først den der. Der. Ja. Sier det. Eller, vi tar. Så, hvor er korten? Sånn, nå er det ikke lag, jo. Nei, jeg vet. Det var rustet, eller jo, det er litt... Lock of cords. Jo, du! Åja, ja, nei. Skal vi se... Sånn. Du ser det at det er rail, ikke sant? Ja, bare fortsett du, hele bortover. Ja. Ja, jeg håper dere liker at vi spiller litt Build Battle også. Ja, det er første gang vi prøver det. Ja, fordi jeg synes det er Build Battle er egentlig ganske morsomt. Vi spiller det da på Hypixel. Ja. Dere har sikkert hørt om den serveren, ganske kjent. Ja. Den er rimelig bra også da. Ja, det er den. Skal vi se hvordan gjør jeg det her da. Sånn da, eller? Ja, vi ser det går. Sånn. Sånn er det. Sånn går det da. Hvordan gjør jeg det her da? Jeg får bare fortsette. Den her tror jeg blir ganske bra. Men det var såpass enkelt at hvis... Spiser du 5 minutter? Ja, jeg skal spise om 5 minutter. Håper vi rekker det. Hvis ikke så kommer jeg bare til å stå... AFK, mens vi venter på hvem som vinner. Så det får dere bare regne med. Jeg synes det ikke blir så veldig fint også, men det blir finere etter hvert. Jeg lover. For jeg har en idé. Du vet, på survival games. Ja, så er det det toget. Ja. Skal jeg lage liksom bunn, eller? Ja. Hvilken blokk er det du har laget? Brukt. Quartz. Ok. Quartz-blokk. Skal vi se. Er det mange som driver å sende snap til meg? Ja, bare annen. Ikke svar. Det må være litt lenger, se. Ja. Det er jo et hype-tog, da. Skal jeg lage et tak også, da, eller? Ja. Håper vi rekker der, ass. Ja, det var bra også. Jeg prøver å gjøre så mye som mulig på en gang, på en måte. Ja. Så må jeg lage huet på en måte, da. Da kan jeg bare ta opp den raden her. Bra, Jørgen, det der var bra. Bare få gjort det ferdig nå, så.
gjør du det sånn. Hvordan gjør du sånn da? Sånn, og så gjør det sånn her på en måte. Sånn, ja. Kom igjen. Ut igjen. Skal jeg lage sånn dør her på en måte? Det vet jeg ikke. Vi trenger... Jeg lager en dør her. Iron door. Der. Skal vi ha knapper. Ja. Nei. Skal vi se. Vet du. Ja, det er hype. Ja, kanskje det var sånn lokomotiv. Det er OK. Ja, OK da. Ok. Det var litt sånn poop. Ja, det var litt poop. Jeg skjønte ikke det her helt. Mange som har gått superpoop på den. Mm. Det ser ut som en buss på skinner. Ja, det var poop. Ja. Det var poop. Og så fortell oss gjerne hva dere syns om, hva annet vi skal spille på, det var poop, hva vi skal spille på kanalen vår. Og så må dere huske på at snart så kommer det 25 subs challenge greia. Ja, hvis dere fortsetter å abonnere så blir det challenge, vet du. Ja. Si gjerne til vennene deres. Ja, og dem dere kjenner. Ja. Den der skjønte jeg ikke helt. Nei, ikke heller. Nei, den blir poop. Og så kommenter litt og sånn, for vi vil veldig gjerne vite hvordan dere har det og sånn. Ja. Det var OK. Ja. Hvis dere ser på suben sin, så har han texture pack, med mindre å skru nå. Nei, jeg...